der på Innset. Besøke bestemora til Maria. Her har jeg benyttet muligheten til å sette opp en liten bane mens jeg har litt god plass her. Så her har jeg 4-5 porter, så jeg tror jeg skal prøve å sette opp en av de UTT-banene. Så let's see how it goes. Sånn, da har jeg satt opp UTT-2. Jeg ser at det bare en port her, men jeg har fått den i midten her nå for å ville ha det. Så jeg har offret en her, for jeg skal egentlig gjennom de treene hit, og så skal du droppe ditcher den, komme på siden her, gjennom. Så jeg bare ditcher det. Den, ja. Så det blir tøft. Jeg har en følelse på at jeg kommer til å krasje jævlig mye, fordi at reier er veldig uvant for meg å ligge i høy hastighet langs bakken over lengre tid. Det er store portaler, så det håper jeg går bra. Vi får se. Audio Jungle. Audio Jungle.